ordstyrere, kjære landsmøte. Regjeringen med Høyre og Erna Solberg skviser nå tannkremen ut av tuben. De skal gjøre det så vanskelig som mulig å rydde opp etter dem etterpå. Systematisk og fullstendig uten folkelig forankring tvinger de igjennom et enormt sentraliseringsprosjekt. All erfaring viser at når grenser flyttes, da flytter arbeidsplasser og ressurser etter. Regjeringen bedriver en årelating av norske distrikter. Regionreformen er en tragedie for spredning av makt og ressurser i dette landet. Og for de av oss som tvangssammenslås i Viken, Troms og Finnmark, så er ikke denne kampen over. I fylket mitt, da, dette underlige misfosteret som kalles Viken, der var folket imot, kommunene var imot, alle tre fylkesting var imot. En demokratireform kalte regjeringen det, og nå har vi altså fasiten. Hver femte folkevalgte på regionalt nivå kommer til å forsvinne. Og det er stemmene fra distriktene som forsvinner først. Avstandene blir lengre, færre orker å bruke fritiden si på å være folkevalgt, men vi får flere profesjonelle heltidspolitikere. Flere oppgaver til fylkene, sa regjeringen. Men de 4760 årsverka som var påtenkt lagt ut fra staten, av dem er det bare 100 igjen etter en runde innom Høyre og FRP. Nesten ingen oppgaver flyttes ut til en region på 1,3 millioner mennesker. Vi skulle bli flinkere til å samarbeide, sa regjeringen. Og nå har vi altså sammenslått disse fylkene. Men Viken da, vi må forholde oss til 4 helseregioner, 12 politidistrikter, 11 bispedømmer og 5 veiregioner, bare for å nevne noe. Det skal bli så effektivt, sa regjeringen. Vi skal spare penger. Nå har vi jobbet med sammenslåingen i Viken i ett år. Gevinsten så langt er større byråkrati, måleindikatorer. Vi har fått strategier om samarbeidskultur. Vi har et større byråkrati. Vi har fått 18 arbeidsgrupper, 85 undergrupper. Vi har fått en mer topptung administrasjon, høyere politikerlønninger, og ikke minst, vi har fått et flunka nytt hovedkvarter i Sandvika, akkurat på grensa til Oslo. Og i dag, mens vi sitter her, så bevilges det 239 millioner kroner. 239 millioner kroner til prosessen i 2019. På toppen av de 25 millionene som ble brukt i fjor. Hvordan kan Høyre og FRP leve med en sånn pengebruk? 300 millioner til Vy der, 200-300 millioner til Viken der. Altså, det er mye penger, det. Penger som kunne vært brukt til å utvikle tjenester nær folk. Vi er nå i den absurde situasjonen at vi gjennomfører en storstilt fylkessammenslåing uten at et flertall på Stortinget ønsker seg den. Og la oss nå tenke, da, som for morroskyld, at både Venstre og KrF ramler ut av Stortinget i 2021. Da kommer vi til å sitte med en regionreform som ingen av partiene på Stortinget er enige om. Sammenslåingen av våre fylker og Troms og Finnmark ble gjennomført med tvang. Senterpartiet lover å gå til valg i 2021 på å oppheve alle ufrivillige sammenslåinger. Det lover vi. Det lover vi, Monica Mæland og co. Dette er ikke over. Denne kampen vinner vi.